Jeg aner ikke hvorfor jeg liker det her, men jeg gjør det. Det var faktisk så kult. Halla, hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik L. Nordavind. Det er utrolig hyggelig å se deg. Hjertelig velkommen til spillet House Flipper. Spillet hvor vi maler, hvor vi river, hvor vi renoverer, og hvor vi basically koser oss utrolig, utrolig masse. I dag, folkens, skal vi ta oss og kjøpe et helt nytt hus. Siden at nå har jeg huspakken. Jeg har gårdspakken, som vil si at jeg kan jobbe i hagen, og jeg kan også jobbe i huset. Så derfor så tenkte jeg det at vi skulle ta og kjøre på i dag med å kjøpe det huset som da heter, det står for bestilling garasje, men det er i alle fall det huset her i alle fall stiktet til. Bare veldig fint hus, hvitt og fint hus. Det trenger en god del ting, egentlig. Beskrivelsen er et fantastisk mulighet, et solid hus for settetallet på en stor tomt, med land med flott beliggenhet for større renovering. Jeg tenker vi bare tar og kjører på og kjøper huset med eneste gang, og det gjorde vi bare bing, bare bong, og da er vi basically ferdig. For jeg tenker at i dag så kan jeg ta oss og prøve faktisk skjær et tre. Nydelig, her har vi øks, ok? Skal vi ta kappene der med en gang da? Det kan vi ta og gjøre, ja, like rett. Så lenge denne ikke tettner på huset, så er jeg ganske glad. Timber! Vent da, skal vi se. Der, nei, og der. Nei, og der, og der. Kom igjen da, hva er treet laget av? Der da, timber! Nei, det er sånn, ok. Jeg har bare smelt i bakken nå, det går faktisk helt fint. Det er helt normalt det. Det er helt normalt at du bare smelter ned i bakken. Ok, skal prøve på her da. Nei, da. Hein, schwein, drein. Der da. Og så der da. Ikke busse, ikke busse. Nærme. Og så følger vi nå. Smelte. Jeg som må se på den globale oppvarmen, det er fantastisk, ja, fantastisk. Men hvis vi starter her nå med å fjerne alt det der som vi skal ta av fjern, som vi ikke vil ha. Altså, her har jeg faktisk muligheten til å pusse ut, og det er faktisk helt greit sånn. Bare fjerne den dritten og møkken som er overalt her. Egentlig, kan ikke vi vaske vinduet med å gjøre sånn her? Tydeligvis ikke. Ok, den er det. Jeg tar støyten. Det går helt fint. Jeg får gjøre den harde arbeidet med faktisk å gå inn og gjøre det. Ja, men se her, ja, se her, ja, se her, ja. Å fy flate, det huset her var jo egentlig ganske rasert. Men vi skal ta og se. Her har vi badet. Nok så støkt. Her er soverommet. Den er det. Skivedør til stua. Kjøkken. Fint. Og så et lite kontor. Eventuelt et lite kontor der. Men det er jo faktisk egentlig ganske bra. Det er jo egentlig ganske fint. For vi har jo noen kjøpere her. For vi har i alle fall en person som ligner veldig mye på Donald Trump. Som heter Donald Trusk. Eller Dolan Trusk. Han er 56 år gammel. Skatteansvarlig. Han er en virkelig gjerrig knark. Den er grei, han bor i Lane, Panama City, jeg vet ikke hvorfor han er der, ok. Uansett, er det veldig gøy. Det som er greia med Donald Trusk, nei ikke Donald, Dolan Trusk, er at han vil ha ett soverom, det skal fikse, han vil ha ett bad, han vil ha et separat kontor, det skal få til, og det er ingen plass til mine dokumenter til bøket, det skal få til. Akkurat soverom, bare et bad, nylig. Ok, så det jeg tenker vi skal ta oss til i dag, vi skal ta og sikte oss inn på denne fyren her, han her skal få lov til å kjøpe dette huset her, til hvis han er villig til å virkelig forhandle her nå, og virkelig gir oss en bra pris for det slitet som har kommet til å legge inn i episoden her. Så derfor tenker jeg bare å kjøre på med å fjerne alt av dere skiten som jeg har av, alt av alkohol og sånn. Dere know the drill egentlig på hvordan det fungerer. Ja, så der og her har jeg gjort noen greier. Masse greier her også, selv i alle fall med en gang. Dette er mitt hus, so I'm basically the boss. Der, fjerne alt av skiten her, da var basically det ferdig. Den kan vi fjerne inn her, her blir det kontor. Det vil jeg si egentlig er nok så greit. Eller kanskje vi kan ha, nei, ok, vent da, skal det skje, stue, soverom, ok, det er egentlig, det kommer på det samme faktisk, så vi har faktisk, vi har stua, folkens, nei, vi har kontor her, det gjør vi, kjører på med kontor her, spill, fjern, fjern, bad, fjern, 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 fysj, æsj, nei, herregud. Altså, hvordan går det an, virkelig? Hvordan går det an? Jeg skjønner ikke hvordan går det an. Men det å ta og vask og rydde og hele pakka, det går jo seriøst i rekordfart når det snakker om mer enn oppen her. Altså, den er seriøst, den er lynrask, altså. Vi kan ha oss deltatt i sånn Europamesterskap, eller kanskje verdensmesterskap også, for helt ærlig, med dere her fantastiske moppen vi har. Hvis det har vært en reklame på TV-en for den moppen her, så har jeg kjøpt med en gang, ass, virkelig. Known from the game House Flipper, where we renovate. Eller, known from Northwind series, fra Nordavind sin serie, hvor han vasker hus. Så helt ærlig, så er jeg litt usikker på hva dere girer på å se først. Skal vi ta kontoret, skal vi ta badet, skal vi ta soverommet, skal vi ta inngangen, eller hva skal vi ta og kjøre på med? Men før vi har fått til å starte med det, så må jeg gjøre en obligatorisk ting før vi starter med noe som helst, og det er rett og slett, vi skal ha et bilde av stormen. Vi skal claime det territoriumet her. Dette er stormen sitt territorium, ikke sant? Sånn,
et stort bilde av stormen her. Det er nydelig. Det er sånn det skal være. Det er sånn det skal være. Den kan vi la være, den kan vi la være, den kan vi der. Sånn. Æsj, det der støpsende driten her skal ikke være brun. Det er en forferdelig farge å ha det støpsende som nes. Nei, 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 nei. Jeg tør ikke å tenke tanken denne gang. Tørrit, glem det. Men vet du, jeg er så våga, eller? Vi tar og kjører på med kontoret. Jeg er mest gira på kontoret, folkens. Jeg tror dere skjønner på hvorfor, egentlig. Fordi jeg er glad i kontor. Det er jeg. Så vi tar og kjører på med en humørsyk kobolt. Og den skal jeg ta og matche med en farge som da heter så mye som Lys Cream. Jeg tror de her to passer veldig, veldig bra sammen. Vet du, jeg tror ikke jeg tar og gjør det. Jeg tror kanskje jeg tar svart i stedet for. Jeg skal sjekke. Svart. Der, sånn. Så da har vi valget mellom de toene her, eller de toene. Jeg tror faktisk jeg tar og kjører på med svart. Tror jeg, for å være ærlig. For hvis jeg nå kjører på med å... Nå skjedde det der igjen, det skal ikke skje. Maling, svart, og så må jeg ikke komme ned til den. Kan jeg det? Ok, nå gikk det fint. Hvis jeg kjører på med svart på resten av veggen her nå. Sånn, det var nesten da. Nesten av veggen, nesten. Kjører på med svart her. Her har vi da kontoret, det her skal være pulten. Og... Her så kjører jeg på med å ha en sofa. Nei, nå ble det svart. Nå er det egentlig skal blå. Men jeg tenker jo det at nå har vi svart her, ikke sant? Skal vi se, tar bare døra her og enkelt og greit. Så her er litt en utskrift på om vi skal kjøpe med svart her, eller svart der, og blått der. Jeg tenker, jeg kjører på med magefølelsen. Det som er så greit med det spillet her, det er at vi kan teste. Vi kan prøve så godt vi kan. Altså, jeg har jo masse cash, eller... Nei, nei, glede. 53.000, jeg har ikke masse mye. Jeg har ikke masse cash, sorry. Det var feil å si. Jeg gir meg for å få et fullført hus her, eller. Hvis det koster under 5.000, så blir jeg faktisk overrasket. Hvis jeg faktisk må dra til et annet hus, eller gjøre et eller annet nå. Eller, jeg må gjøre et eller annet i hvert fall, da. For å få tak i mer cash. Gjøre noen oppdrag eller sånn der. Jeg er digge. Godt spørsmål. Sånn, svart der. Maler vi i alle fall den veggen her med også. Da blir det en veldig, veldig stor kontrast her, da. Her må jeg spakke. Å, Gud, bedre Jesus Kristus på det hellige korset. Jeg ruser med det sausen uvennig. Jeg måtte bare spakle. Men når det kommer til gulv, så vil jeg ha... Jeg tror ikke man vil ha et blått. Dette kan skje blått ut her, forresten. Jeg prøver blått. Jeg tror ikke det kommer til å skje et bra ut i hele tatt. Å, nei. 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 Å, fyrst da. Det skjer ikke, folkens. Det skjer ikke. Det som er blått er at den er forsvinn. Den skinner jo sitt. Ok, den er tilbake. Slutt å forsvinne, stormen, plakaten, slutt å forsvinne. Så jeg tenker vi tar det og gjør det egentlig ganske simpelt, siden at jeg har ikke så mye peng. Så jeg tenker at dette blir på budsjett, folkens. Det blir spennende, det blir veldig, veldig spennende. Det blir et hus på budsjett. Skal vi se, vi må ha en liten koselig sofa, den her så egentlig ganske koselig ut. Skal vi bare sette den her. Der ja, men herregud så koselig, herregud så koselig. Så fantastisk, så fantastisk, så fantastisk. Skal vi ta dytten helt opp, eller? Da gjør det sånn, ja, liten sovesofa. Nei, enkelt og greit. Så da må vi også ha hylla, siden at han har plass til dokumentasjonen der. Det er Chumin her. Altså, jeg tenker jo at han er kompisen vår, så han blir veldig, veldig glad hvis vi kjører på med å sette ut to sånne her bokhylle-venner, egentlig. Problemet her er at jeg vet ikke på hvordan jeg skal ha det utenom her, egentlig. Dette blir egentlig det som gir mest, hva skal jeg si? Give the most sense for me. Så da kan vi bare egentlig bare ta og kjøre på og sette der. Altså, skal det være hyggelig, så skal det nok være hyggelig. Og så sier han det bedre med at ikke alle dokumentene mine får plass der. Hva? Hva mener du med det? Altså, er du... Hva er det du samler på? Hva har du jobbet som igjen? Så hva er den beste måten på å gjøre det her på? Jo, vi gjør det enkelt. Vi tar bare og kjører på med det der tingene som jeg skal ikke ha i sted. Og det var min kjære... Pult, det var den her Artinos-desken egentlig, det var ikke jeg så veldig keen på. Men det ble det allikevel siden at det her drept seriøst OCD-en min, og det går helt fint. Vi har ikke noe valg, jeg må ha den her sentrert i midten for at det her skal fungere, ok? Jeg må virkelig ha det. Så hvis vi tar og kjører på noe, skal vi se webcam, jeg savner deg, hæ, hva mener du nå? Ok, nå må du høre på meg her, nå har jeg en smart løsning til deg. Hvis vi tar og kjører på med den, vi skal ha dataspilldag, og så må vi ha den her. Flatt, det er så dyrt ting, altså. Den her koster nesten like mye som skjermen, da. Å, herregud, Jesus. Altså, jeg tenker jo det nå at... Sånn, opplyst musemåte. Der. Og så spillmus. Der. Og så datamaskinen. Da har du visst det, ikke sant? Ikke sant, kompis? Da har du det. Da har du alt du trenger. Du har den. Ok, den kan vi rytte, eller så. Sånn. Da har du masse, ikke sant? Da har du de kule tingene der.
Og det er på stol. Du tar 2000 for den stolen, ass. Herregud, nei, det skjer ikke. Du får kose deg så mye med en fantastisk kontorstol til hele 800 kroner. Ja, eller den her. Kontorstol med lysfarga. Nei, kontorstol. Det blir kontorstol. Ja, det blir det. Så får du kose deg og glede deg der. Vel, nå kan jeg følge meg som en sjef, skriver han i fjorden der. Deilig, det er akkurat det jeg ønsker. Du er sjefen, kompis, du er sjefen. Men det blir faktisk litt bedre. Det ser ganske tomt ut her, men det får jeg forbli, for vi er ikke i nærheten ferdig, det er ikke i nærheten. Jeg kan jo selge ut som jeg står nå, det er ganske greit. Men her nå, nå må vi komme til faktisk det punktet på hvor vi må være ganske forsiktige med poengene våre, folkens. Vi må være veldig forsiktige. Så, seng. Andrea der, Junisen, han vil da sikkert ha vampyrseng. Skal han få dobbelt seng, eller skal han ha enkelt seng der i fjorden her? Dolan er trusk. Akkurat ett soverom. Altså, jeg tenker jo at han skal jo få et fint soverom da. Altså, jeg skal ikke være ekker mot den. Så vi tar seng. Og så dobbelt i hvert fall, dobbelt seng. Dobbelt hagesofa med tak. Nå snakker vi her. Kan jo være litt hyggelig å gi henne en sånn dobbelt seng som det her da. Men det er jo himmel og steiket, det er dyrt. Ja, ja. Du liker å leve litt luksus, du gjør ikke det. Der da, nydelig, her snakker vi. Nå snakker vi. Sånn, der, og der. Og så må vi ha lampe. Og så må vi, nei, kube er det kanskje. Kubelampe. Der. Sånn. Og der. Haha, perfekt, nydelig. Åh, jeg digger. Hvor har vi bøtta med sparkler egentlig? Sparkler, sparkler, sparkler. Sparkling, kom hit da. Kom hit da, din lille lurifaks. Sånn, der. Sparker på det, tusen takk. Sånn. Ha, genialt. Ja da, han skrepper det der. Sånn, fantastisk, fantastisk, fantastisk. Jeg vil tørre å påstå å si at dette ble mye bedre. Så absolutt. Så du har et, vi har masse rare ting her. Har vi. Artig at det faktisk er spil at du faktisk kan skje da. Jeg synes det er kult, og her kan vi ha noe. Jeg vet ikke, pistoler og sånne penger. Kunne vet hva, kunne vet hva, kunne vet hva. Altså, jeg tør jo påstå seg at dette blir jo egentlig ganske bra. Jeg likte det faktisk veldig godt, så nå skal jeg ta og male egentlig nesten alt det her svart. Skal jeg ta her? Vi skal ha et svart soverom, siden det er mørke farger, og mørke farger gjør at du søver bedre egentlig, egentlig litt. Så beklager til deg, Dolan Trusk, men nå må jeg faktisk stå i senga di. Det håper jeg du ikke har noe imot, for sikkert som at dessverre selger huset til noen andre. Så det som også kunne vært kult da, det er jo faktisk å ha, eller jeg vet faktisk ikke om det har vært kult, men altså, du vil nå, hvem vet, jeg tenker vi bare tar og kjører på og prøver. Om det har vært kult, ja det kunne vært kult da. Men jeg tenker jo at hvis jeg kjører på med å ha den her i kanskje en grå farge i stedet for svart, så er det noe grå. Altså det her kommer sikkert ikke til å bli kult helt tatt, men jeg prøver. Altså, jeg liker det. Jeg aner ikke på hvorfor, men jeg liker det. Jeg aner ikke på hvorfor jeg liker det her, men jeg gjør det. Det var faktisk så kult. Å, gode Jesus, du koster 15.000, du. Å, fy flate, stormen er dyrt. Stormen er dyrt. Stormen, du kommer hit. Kom hit nå, kom hit nå. Stormen, kom hit. Stoltheten skal her. Sånn. Stoltheten skal på soverommet, hvis du ikke forstod det. Hvorfor liker ikke Dolan det? Ja, Dolan Drusken likte ikke han. Nei vel. Altså, jeg vil ikke akkurat si at vi er helt ferdige med huset helt ennå. Der har vi blant annet radiator som setter opp på, men det er veldig, veldig dyrt. Men jeg er veldig fornøyd med soverommet. Det er faktisk, når vi kommer inn her, det er vel litt som veldig mye å skryte over egentlig. Så kommer vi på kontor også, det er jo egentlig ganske fint også. Men altså, planen her var jo faktisk å selge det her huset til selveste Dolan Drusk. Det var jo det som var planen. Men vet du, jeg likte det huset, jeg er faktisk så overraskende godt. Jeg tror bedre meg at jeg skal ta og flytte kontoret hit da. Og lage dere her til faktisk huset mitt. Jeg tror jeg bedre meg gjør, ass. For jeg har faktisk også muligheten her. Jeg har faktisk hage bak her også. Jeg kan jo, hvis jeg klarer det nå. Skal vi se her nå. Hvis jeg tar frem glassklipperen. Jeg tror faktisk det er mulighet til å få det. Nå skal jeg bare ta rast og klitte planen her. For jeg må tydeligvis klippe planen hvis jeg skal ta og sette ut det som jeg hadde tenkt på. For det her kan det bli veldig kult. For hvis jeg bruker dere huset her i stedet for enn dere andre kontoret. Skal vi se her nå. Der. Åh, bare sånn ferdig nå. Så har jeg muligheten til å ha min egen lille fine hage. Det er jeg superglad for. Jeg har også utgang dit. Nydelig. Ta med trimmeren. Og så trimmer vi vekk til det her. Trimmer vi vekk til det skiten her nå. Og så får vi egentlig bare gjøre det så fint som overhovedet mulig. Det er dritt på andre siden her også. Det er det virkelig. Men det får gå. Her kan vi en liten sånn spisegruppe.
Og så her, folkens, her tenker jeg at du kan ta oss og kjøpe med det som kalles basseng. Og har vi plass til det, eller? Det har vi plass til, vet du. Vi har faktisk plass, seng, vi har faktisk plass til basseng bak her. Og det vil jeg si er faktisk... Det er kult, det. Det er kult. Huset begynner å ta form. Vi har nytt gulv her nå. Jeg tenker at vi ikke fullfører stua her. Jeg tenker vi gjør ferdig egentlig badet så langt det rekker egentlig. For jeg vet ikke om jeg har helt ærlig nok cash til... Nei, vet du, jeg tror ikke jeg har det altså. Jeg tror jeg virkelig ikke har det. Jeg er jo tre hus også, så det er kanskje ikke så veldig, veldig rart. Jeg håper veldig mye med cash. Og brukte veldig mye penger på andre ting. Det har jeg virkelig. Så jeg tar og gjør ferdig akkurat nå den her grå. Nei. Ene? Jo, det er nok. Hvorfor er den så lys her da? Ok, never mind. Det går helt fint. Den var jo så lys. Hæ? Grå. Grå stål. Der har vi gråen, ja. Jeg begynte å lure. Jeg synes den var så ekstremt lys. Men jeg tenker vi tar og gjør ferdig gangen her nå. Og så tar vi oss og prøver å gjøre ferdig badet. Jeg er litt usikker på hvor langt vi kommer med badet, men jeg skal ta oss og prøve mitt aller beste, i alle fall til å komme så langt som jeg kan. Jeg kommer til å bruke opp og spreng budsjettet mitt, eller egentlig så kommer jeg til å spreng budsjettet mitt. Jeg kommer til å bruke opp absolutt alle pengene jeg har på spillet. Faktisk må fullføre badet, men det trenger jeg, det må vi faktisk, det må vi. Kanskje jeg tar og maler det om og bytte likevel. Jeg er faktisk veldig, veldig usikker når jeg kommer til det. Radiator, jeg vet ikke om vi trenger å dra radiator her, men der skal vi i hvert fall ha en dusj. Da tenker vi bare å skrive en dusj, dusjkommet, det koster 1000 kroner. Hvorfor en dusj koster 1000 kroner, det er ingen man sanns på, det var faktisk fryktelig billig. Men vi tar og monterer den. Det tar vi oss selv om. Så det her blir jo egentlig en video, folkens, på hvor jeg skulle faktisk ta og så lage et hus til våre kjære Doran Trusk. Men Doran Trusk får ikke huset likevel. Det er jeg som får huset, for jeg vil ha det selv. Sånn at det her er det som passer egentlig meg best. Et lite hus, hvor jeg har alt jeg trenger. Hva mer er det å be om? Jo, det er et godt spørsmål, jeg vet ikke. Det er egentlig ingenting mer å be om. Det var jo nydelig med han ledningen da. Det var faktisk dritfint. Bra jobba, Fredrik. Der er du god. Og så skal jeg altså cheeky faktisk og ha et... altså, den kaller nattbord i spillet da. Men det er ikke meningen å kalle nattbord. Det er egentlig bare å kalle et bittelite bord. For jeg skal do. Das... Nei, do heter det. Do heter det. Toalett. Kanskje det er toalett. Rødleggen til toalett heter det. Sorry. Beklager. Jeg mente toalett, folkens. Det var det jeg mente. Toalett. Sånn, ja. Da snakker vi. Hva finnes det? Skal en sånn liten en? Ja, vi kjører på med siden en, jo. Kjører på med en. Sånn. Og så monterer jeg bare den. Det er vel egentlig enkelt dritt. Vi bare satt på den der og der, så er det fint. Og toalettpapir, det er viktig å ha. Den setter vi der. Toalettpapir holder, det er også veldig fint å ha. Satt vi høyre, venstre. Satt vi venstre. Er vi der. Og så speil. Og speilet, det har vi. Skal vi ha avlangt? Det har vi ikke plass til. Sorry. Jo, det har vi vel. Det har vi vel. Sånn. Hvorfor lyset på? Jeg vet ikke hvorfor lyset på, men det går sikkert fint. Jeg vet ikke om vi skal ha det, jeg mener å ha det sånn. Eller sånn. Kjører jeg følge på med å ha det sånn her da. Eller kanskje vi skal ha det andre veien. Sånn synes jeg var mye bedre. Det gjør jeg virkelig. Og da har vi det hele 6658 kroner igjen. Så ikke så veldig mye. Vil jeg ta og tørre å påstå. Og si. Det var det ikke. Men vi har i alle fall kommet oss et godt stykke. Og det i alle fall derimot er jeg veldig, veldig happy med. Så da har vi badet her til venstre, vi har soverommet her til høyre, veldig, veldig fint. Og så har vi stua inn hit som vi ikke er ferdig med, og så har vi kontoret inn her. Og da vil jeg egentlig bare ta og si meg ferdig med det her, jeg skal få mer penger, og så må jeg gjøre ferdig huset, og så skal jeg flytte kontoret her. Så i løpet av neste episode tenker jeg at da er vi tilbake her på huset. Så det er i alle fall veldig, veldig kult. Tusen, tusen hjertelig for å stå på videoen. Hvis du likte den, så til gjerne legge en stor tommel opp. Til gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og til gjerne abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det for før. Snakkes vi. Ha det godt da.